Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til en Learn Masterclass med Finn Myrstad om privacy og deceptive design. Velkommen til deg også, Finn. Jeg gleder meg veldig til denne samtalen. Samme her. Takk skal du ha. Vi har snakket en del før, og vi har sittet et par utvalg, og det jeg vet at Finn Myrstad, som da fagdirektør for digitale tjenester og medlem av Personvernkommisjonen i Norge, fagdirektør innenfor da forbrukertilsynet, Forbrukerrådet, en av de beste til å eksemplifisere og forklare de spennende etiske dilemmaene rundt personvern og økende databruk i våre liv. Og Finn, det vi skal snakke om nå privacy og deceptive design. Kan ikke du si veldig kort hva betyr det? Nei, altså privacy, personvern, handler om hvordan personopplysningene våre samles inn og eventuelt brukes. Og manipulerende design, som vi kanskje kan kalle det på norsk, handler om hvordan vi blir manipulert på nett gjennom design, språk og andre metoder som kanskje nettsider og apper bruker for å få oss til å enten bruke mer tid eller mer penger, eller for å gi opp personvernet vårt. Og det er noe vi har sett ganske grundig på i en del rapporter. Dette her noe som angår oss alle sammen, både politisk, økonomisk og psykologisk. Vi ser at dataene våre, som store dataselskaper samler på en måte som vi er ganske ubevisste på, blir brukt i fremtiden med en slags fremtidsopsjonalitet for å tilby oss tjenester vi ikke egentlig kan forestille oss i dag. Og det kan være tjenester innenfor helse, utdanning, finans, sikkerhet og alt mulig annet også. Jeg tror at dette her et område hvor folk virkelig trenger å bygge kunnskapen og forståelsen rundt det de sier ja til når de besvarer diverse brukeravtaler som vi gjør mange ganger om dagen egentlig. Og der har dere gjort en utrolig spennende stunt. Vi sier ja til ting vi ikke har mulighet til å forstå. Har dere ønsket å overbevise oss om? Kan ikke du fortelle litt om det stuntet? Ja, altså det vi satt jo og forbrukerrådet, vi har jo en liten gjeng med jurister, økonomer, filosofer og andre som brenner for digitale rettigheter. Og vi opplevde jo at det har oppstått en form for trøtthet blant folk. Folk gir opp, folk har prøvd å lese vilkår og skjønner ikke det og gir opp. Så for noen år siden så fant vi ut, ok, nå skal vi lese det. Vi burde ha gode forutsetninger for å forstå det her. Men når vi leste vilkårene så oppdaget vi veldig mange potensielle lovbrudd hos veldig mange populære tjenester. I tillegg til at det var utrolig mye selv vi ikke forstod når vi leste vilkårene. Så for å på en måte sette det på spissen, da, et rett langt prosjekt der vi hadde publisert, og vi hadde klagt inn selskapet til datatilsynet, til forbrukertilsynet, så fant vi ut, ok, nå skal vi sette det på spissen, for vi ble møtt hele tiden, spesielt fra selskapet, om at ja, men forbrukeren har jo takket ja til det her, så de har seg selv å skylde på. Det er ikke vårt ansvar når de har takket ja. Og så printet vi ut vilkårene på en gjennomsnittlig telefon, og det her var jo da, det her 5-6 år siden allerede, så det begynte å bli en stund siden. Da var det 33 apper folk brukte regelmessig, og nå er sannsynligvis tallet mye høyere. Nå printet vi ut de vilkårene, og det var over 900 sider. Og så satt vi opp et webkamera her på kontoret vårt, og så strømmet vi det her eksperimentet live, og vi fikk jo hjelp av politikere og IT-folk og andre til å lese det her høyt da. For det tok jo lang tid. Det tok 31 timer, 49 minutter og 11 sekunder og kun lese disse vilkårene non-stop, og det sier seg jo selv at du ville gå tom for batteri, og du ville jo blitt sulten, du måtte sove lenge før du hadde kommet gjennom de vilkårene. Og det ville ikke innebære den tiden det ville tatt å forstå vilkårene, det var kun det å lese det. Så for oss er det her en ekstremt kompleks materie der vi er nødt til å ha en samtale på et litt annet nivå for å holde pass på at rettighetene til folk blir ivaretatt, og at vi får en sunn digital økonomi som folk har tillit til. For da kan vi jo nettopp oppnå de her gevinstene som er mulige på
potensielt å få til via digitalisering, for eksempel, som du nevnte, helse, som jeg tror kan ha enorme gevinster for folk og samfunnet, hvis den kan bruke data på en god og sikker måte. Da. Men nå ser vi jo at tilliten har gått ned, bare med Snowden-avsløringene, Cambridge Analytica, folk er redde for å dele opplysninger, og jeg vil si med god grunn. Så vårt arbeid har jo gått på å prøve å holde selskaper ansvarlige, bevisstgjøre myndigheter, bevisstgjøre politikere og forbrukere, ikke minst da, på at vi er nødt til å gjøre et krafttak på det her området. Du Finn, hvorfor er dette her viktig? Altså, de fleste av oss tenker at ja, men spor meg da og ta de dataene mine hvis du virkelig vil, hvis du så gjerne vil ha dem. Og det er liksom en sånn paradoks eller en kontrast mellom hvordan vi forbrukere tenker på våre data og hvordan disse dataselskaper som ser på det som en land grab, en skattekiste, ikke sant? Helt rabiat samler dataene. Hvorfor er disse dataene så viktige for dem? Nei, for det vi ser nå, da, altså den kan vi kan se på liksom historien, hva som har skjedd, og så kan vi se på hvor vi er i dag, og så kan vi tenke frem i tida. Og hvis vi ser på det som har skjedd først, så ser vi jo at det har blitt bygd opp veldig avanserte datamodeller, det vi kaller profilering, der hver enkelt av oss blir profilert og sammenlignet med andre, og så kan det bli gjort antakelser om oss. Og det gjør det jo mulig da å målrette for eksempel budskap eller reklame mot folk på helt på mikronivå. Da kan en jo avdekke folks svakheter, folks potensielle, hva skal vi si, avhengigheter og så videre. Og det har vi jo dessverre sett bli misbrukt enten gjennom politiske valg med at du kan målrette et budskap mot noen som er redd for eksempel innvandring, som er både feil og løgnaktig, men du kan målrette et budskap og nå folk når de er på det svakeste, eller innenfor forbrukerkonteksten, at du kan pushe slanke produkter mot usikre gutter og jenter. Det har vi eksempler på. Eller at disse profilene blir brukt til å diskriminere folk basert på en eller annen karakteristikk som blir opplevd som negativ av annonsøren eller av datasystemet ofte. Og da har vi jo sett at for eksempel etniske minoriteter eller kvinner har blitt utelatt fra jobbannonser eller fra boligannonser. Dette er eksempler fra USA da. Så konsekvensene på, både på sånn forbrukernivå, at du kan bli ekskludert, diskriminert, potensielt manipulert, er til stede, og vi har ikke noe innsikt i hvordan dette foregår. Men også på et samfunnsnivå at en kan undergrave politiske valg, for eksempel. Og så er det selvfølgelig en diskusjon om i hvor stor grad det her skjer. Men jeg mener vi har nok bevis nå på at her må en i mye større grad være førevar, og i mye større grad føre tilsyn. For dessverre så har nok de store teknologiselskapene ikke vist tilliten verdig når vi gang på gang får avsløringer fra whistleblowers, enten det er Frances Haugen eller andre, som forteller om hva som faktisk skjer i disse selskapene. Så jeg tror nok det er på tide å ta kontrollen litt tilbake for å kunne gjenopprette på en måte et mer balansert marked. Da. For jeg tror jo ikke, vi skal jo ikke kaste mobiltelefonen i do og gå tilbake til sånn som det var for 20, 30, 40 år siden. Det tror jeg det er ingen som vil. Jeg ser det er folk som melder seg ut av Facebook, og så kommer de til slutt tilbake til Facebook, for det er, og det er sikkert litt sånn aldersbestemt, og folk hopper fra en plattform til en annen også, men vi lever digitale liv som det ikke er så veldig lett å liksom, ta sånne midlertidige sykemeldinger fra. Da. Og jeg tror det du snakker om minner meg veldig om en bok som jeg er veldig glad i, som heter Surveillance Economy av Shoshana Zuboff. Da jeg leste den, synes jeg den var for mørk. I ettertid så tenker jeg det er bra at noen provoserer oss. Og det hun sier er at hun er redd for en fremtid hvis ikke vi som forbrukere og politikere tar grep nå. En fremtid hvor vi som forbrukere og som borgere blir egentlig manipulert av store dataselskaper for deres egentlig inntjening og profitt. Fordi de forstår oss bedre enn noen andre forstår oss, og det er så veldig mange mekanismer man kan ta i bruk når man har så veldig mye data om folk, og hvor folk kanskje ikke har så mange alternative tjenester da, på det personaliserte nivået. Og dette her med balansen mellom personaliserte tjenester, ikke sant? Din egen supersmarte doktor og din egen supersmarte lærer, og din, altså, hvor alt blir skreddersydd på personnivå, versus dette her med å
Altså, du får ikke gjort det uten data. Og hvordan skal du sørge for at det blir gjort på en måte som bra for deg, men ikke som misbruker deg i fremtiden? Det vel denne her evige maktbalansen mellom personalization og privacy. Mm, ja, jeg for så vidt enig i det. Men så har nok, men i hvert fall for mitt ståsted, da har selskapene tatt det alt for langt, fordi når du ber om tillatelse, når for eksempel Facebook eller Google ber om tillatelse, så har de ofte, og det noe av det vi har sett på i noen en del av rapportene våre, så ber de jo om samtykke til veldig mange ting samtidig, gjerne bøndlet, satt sammen i ett samtykke. Og så kan du si at ja, jeg vil gjerne personalisert søk. Nå kan jo det ha en del negative konsekvenser, og det har vi jo sett i diskusjoner rundt ekkokamre og rabbit holes og hele den pakka, der folk får bare mer og mer av den samme informasjonen og kan bli på en måte radikalisert. Men også til at den personaliseringen fører til at du kan få veldig målrettet reklame mot deg. Da. Og jeg tenker på den ene siden så vil kanskje folk ha personaliserte anbefalinger på Google Maps, men de ønsker kanskje ikke at Google skal bruke lokasjonshistorikken til å kartlegge livet deres ellers. Og det er litt av det vi har sett, at for eksempel det her med lokasjonsdata, da, hvis du gir fra deg det i samtid til Google eller Facebook eller hvem som helst andre, og du gjør det kontinuerlig, så er ikke det bare personaliserte anbefalinger du får på Google Maps for eksempel, men du vil også, disse dataene vil også gå inn i dataprofilen din. Og da kan du både avsløre hvor er det folk bor, hva er det de gjør på kvelden, hvor sover de om natta? Blir det plutselig et avbrud? Er det innom et sted som kan avsløre et politisk ståsted eller seksuell orientering? Hvem er de sammen med? Så du kan trekke besøker du psykolog 3 ganger i dag og i uka? Blir du plutselig mindre aktiv? Er det tegn på depresjon, for eksempel? Altså, så jeg tror nok selskapene i alt for lang tid har fått definere i virkeligheten om at du må gi fra deg så mye data, vi må bruke det til alt. Så jeg håper at vi kan komme tilbake til en form for balanse der du gir fra deg data til et spesifikt formål. La oss si at jeg vil gjerne ta helseappen. Hvis jeg hadde hatt KOLS for eksempel, så vil jeg vel gjerne at den skal følge med på pulsen min og at jeg kommer legge inn litt helsedata der. Men samtidig så vil jeg jo ikke at de dataene skal bli sendt til alle om hver mann og 30 databørser som selger det videre til tusenvis av markedsførere. Så rebalansere litt den at ja, datadelen kan være bra, men vi må få det i litt mer ordnet former da, enn det vi har i dag. Og vi er jo på vei dit, håper jeg, med både initiativet fra EU og tilsyn og sånt, så vi sikkert skal snakke mer om senere. Du sa 2-3 ting her som jeg har lyst til å understreke litt. Det ene du snakket om er at altså data samles i dag med en åpen bruk for fremtiden, ikke sant? Og dette her konseptet rundt monetization of data er jo det som driver Silicon Valley, ikke sant? Først skal vi samle data, og så skal vi finne ut av hva vi skal med de dataene og hvordan vi kan tjene penger på det. Og du vil jo ikke hindre folk i å kunne tjene penger, men det er en maktubalanse der hvis de finner alt for effektive måter å tjene penger på disse dataene. Mm. Og så er det en ting hva Google kan bestemme seg for å gjøre med data Google har samlet om oss, men det du sa også er at det finnes databørser, så data har blitt en valuta som er tydeligvis veldig verdifull for mange bedrifter. Mm, absolutt, og det er jo noe av det vi har sett på, vi har hatt flere store undersøkelser på det her, og vi hadde blant annet en for 2 år siden, hvor vi sammen med et norsk IT-cybersikkerhetsselskap, sette Mnemonic, gikk inn og så på hvordan data ble samlet fra mobiltelefonen til folk, og hvordan det gikk inn via noen apper, og så hvordan det ble spredd til kommersielle tredjeparter, eller kommersielle aktører som på sin måte kunne dele det videre. Så vi jo, bare for å ta et eksempel fra en av appene vi så på, så er det Grindr, en dating-app, så delte den data, tror jeg det var med 18 tredjeparter, og sannsynligvis mer, men det var det vi observerte. En av de selskapene forbeholdt seg retten til å dele data med 170 andre selskaper. Så da har du et Grindr deler til 18 selskaper. Et selskap av de deler det med potensielt med 170. Og av de 170 så gjorde vi en stikkprøve på en av de. Den forbeholdt seg retten til å dele videre med over 4000 tredjeparter. Altså kan du bare gange den eksponensielle potensielle datadelingen. Det er fullstendig ut av kontroll. Og dette var jo en dating-app som den dag i dag også samlet informasjon om folks seksuelle orientering og samlet lokasjon. Det har strammet en del etter vår avsløring, men på det tidspunktet vi gjorde undersøkelsen, så ble jo folks opplysninger om det vi mener seksuell orientering og lokasjon spredt for alle vinder.
Den saken har jo fått store konsekvenser i Norge og internasjonalt, men vi har enda ikke klart å rydde opp i det her systemet hvor data kjøpes og selges over en lav sko. Og det var jo en undersøkelse nå fra det irske Civil Liberties Union, tror jeg det heter ICCL. De anslo at dataene våre ble solgt på børs 340 ganger per dag i gjennomsnitt. Så det er jo en helt sånn vanvittig deling som skjer daglig fra våre telefoner, som ikke vi har noen kontroll over så lenge vi har smarttelefoner med apper på. Du Finn, tilliten til digitale tjenester blir skadet av dette her, ikke sant? Og det blir skadet av en sånn skjødsløs bruk av data, og litt den der maktløsheten til forbrukere. Så derfor så er det kjempeviktig at vi fokuserer på dette her. Men dette er jo også en kjepp i utviklingen av digital økonomi. Absolutt. Og det er jo masse undersøkelser som er gjort både internasjonalt og nasjonalt som viser det vi kaller nedkjølingseffekt, at folk vegrer seg for å bruke digitale tjenester. Folk er redde for å bruke det fordi de er redde for å bli lurt, bli svindlet, få data på avveie av alle mulige grunner egentlig. Og det er jo en, potensielt en enorm barriere for å oppnå noen av de gevinstene som man kan ha da. Og jeg sitter jo også i personvernkommisjonen, og vi kommer med en NOU, litt avhengig av når du ser og hører den podcasten her, i september, slutten av september 2022. Så der har hun jo forsøkt å ta et skritt tilbake, og en av de trendene vi har sett er jo nettopp det at det er nedkjølingseffektig, samtidig som vi ser at det kan være en god del gevinster hvis man klarer å gjøre digitalisering riktig. Så man er jo nødt til å finne gode løsninger på det. Jeg tror det er handlingsrom nasjonalt også for å gjøre det. Og det kan vi også snakke mer om senere hvis du vil. Veldig spennende. Og jeg har lyst til å snakke bittelitt grann også om det offentlige versus det private her. Og der har jeg skrevet staten og dataen og landet. Man formes jo av det man skriver, ikke sant? Og tenker underveis. Og litt til min egen overraskelse så har jeg landet på at jeg håper at norsk stat blir mer effektiv og aktiv i datainnsamlingen om oss. At det finnes mer politikk på dataplattformer innenfor forskjellige områder, sånn som helse, utdanning, finans, sikkerhet og så videre, som gjør at forskjellige kommuner, distrikter og så videre kan samarbeide, kan dele felles infrastruktur da, for datadeling. Og det er fordi jeg tror at hvis staten skal være en velferdsstat, og tilby oss en hel masse tjenester, så må de ha gode data for å kunne lage noe konkurransedyktig. Og der er det en del folk som havner i det motsatte, hvor de er veldig redde for, ja, men staten kan misbruke data på en helt annen måte enn private aktører. Så ser vi Kina, hvor blant annet en som heter Kai Fu Li har sagt at vi i Europa taper i kunstig intelligensrese mot USA og Kina på grunn av våre strenge databehandler regler og lover. Og så finnes det politikere i EU som forsøker desperat å stoppe, begrense og saksøke store internasjonale, særlig Silicon Valley-aktører. Så hva tenker du, hvordan finner vi et balansert syn da, på dette med offentlighetsbruk av data i en tid hvor data blir politikk? Ja, kjempegodt spørsmål. Og da tar jeg av meg forbrukerrådshatten og ser litt mer fra sånn personvernkommisjonen. Det er min rolle der, da, der jeg sitter som privatperson. For da kan jeg snakke litt friere. Og jeg tenker det som er åpenbart, hvis jeg ser det fra et personvernståsted, så har jo mangelen på sentralisering og koordinering ført til at det er et veldig svagt personvern også i det offentlige i dag. Du ser i skolen så har de store teknologiaktørene fått fritt leide inn i skolen uten at det har blitt diskutert på noen spesiell måte. Jeg sier ikke at Google nødvendigvis skal ut av skolen, men jeg sier at det har skjedd uten skikkelige diskusjoner og utredninger om det vi ønsker. Så jeg tenker at det du beskriver, en økt digitalisering, hvis en på en måte har gode formålsbeskrivelser på hvorfor en skal digitalisere nå, så tror jeg det er kjempenyttig å gjøre det mer sentralisert, for alle kommunene skal jo omtrent levere de samme tjenestene, så det er jo sammen med skolene,
For eksempel, så jeg tenker det litt meningsløst at alle sitter på sin egen lille tue og har en halv, for, nå hvis jeg får personvernståsted, har kanskje en halv ansatt som skal jobbe med personvern og IKT-sikkerhet. Hvis man kunne sentralisert de ressursene, så kunne kommunene også blitt mye bedre innkjøpere, fått mye bedre tjenester. Det er jeg helt sikker på. Så her tror jeg du kan gå ganske langt i å digitalisere og hva skal jeg si, kalle det sentralisere da, uten at det går på bekostning av personvern. For jeg tror i dag så er alternativet at det er mye, mye svakere personvern. Og dessverre, hvis jeg ser fra, og så er det nok en del innbyggere som får dårligere offentlige tjenester, fordi kommunen ikke har kompetanse til å digitalisere på en god måte. Og da skjer det enten at de bruker dårlige gratisløsninger, for eksempel i skolen, at de bruker tredjepart gratis apper i gymteamen, det har vi eksempler på, eller at de ikke digitaliserer i hele tatt. Og da blir det jo tapere og vinnere i denne digitaliseringen som ikke er bra. Da. Samtidig så må vi jo også ta inn over oss at jeg tror det er 600 000 nordmenn som defineres i dag som ikke digitale. Og det er ikke bare eldre, det er også unge med lav utdanning. Så vi må klare også å finne en måte å digitalisere på som er inkluderende. Og gjør at ikke store deler eller deler av befolkningen faller da. Så det har mange, mange behov da. Men jeg er litt enig i din, på en måte, ditt premiss, og så tror jeg det er nødvendigvis en motsetning med personene i IKT-sikkerhet. Jeg tror faktisk det kan styrkes ved den beskrivelsen du har. Ja, jeg synes det er veldig spennende det du drar inn her med tapere og vinnere, og jeg tror at Norge som nasjon med vår kostbare profil og våre forventninger til velferdsstaten må faktisk spille ganske kunnskapsrikt og økonomisk rikt da, på digitalisering. Og jeg kommer fra en sommerferie i Montenegro, hvor jeg har sett det motsatte, hvor du, altså du bruker halve dagen på å betale en regning på 20 euro, og sendes fra bank til postkontorer. Du ser at finansielle compliance-lover brytes i bankene, fordi det er liksom det er så tynt lag av digitalisering og transparency i det folk gjør, så du ser russere som putter inn penger i konti som, altså, så poenget er at jeg tror at digitalisering kan både gi oss bedre personvern hvis det brukes riktig, og enorm effektivitet og mye sterkere legal compliance. Men det vi må vite er at staten kjører etter noen enkle bud, da, og disse 10 bud for god personvern drevet av offentlige tjenester, håper jeg at det hjelper det offentlige. For jeg tror at det blir veldig fort sånn at folk er så redde for å gjøre noe feil, og dermed så sier de bare nei til alt, for det er det tryggeste. Jeg er helt enig med deg, og i den perioden jeg har suttet i personvernkommisjonen, så har jeg hatt privilegiet av å snakke med en haug med folk rundt omkring i Norge. Jeg snakket med personvernombud i alle kommunene, ikke en og en, men jeg har store møter og sånn. Og det inntrykk jeg får er at de ønsker velkommen en form for sentralisering. Det skal ikke frata på en måte kommunen muligheten til å velge ulike tjenester, men det å heve gulvet, og på en måte hjelpe kommunene, la oss si hvis vi snakker om personvernet, gi de retningslinjer, bindende retningslinjer, for eksempel på minste krav på IKT-sikkerhet, minste krav på personvern. Kanskje du også kan ha en form for sentralisert forhandling opp mot teknologigantene på nasjonalt nivå, kanskje til og med et nordisk, europeisk nivå, for å framforhandle gode rammeavtaler som ivaretar for eksempel europeiske personvernstandarder. Og så kan en på toppen av det eventuelt inngå individuelle avtaler på kommunalt eller fylkeskommunalt nivå. Men i dag er det sånn at vi er jo en stakkars kommune med 1000 innbyggere, ikke en del av et interkommunalt IKT-samarbeid, så er du fullstendig prisgitt de vilkårene som hver aktør kaster mot deg. Så her har en, jeg tror, masse å vinne på uten å frata et lokalt selvstyre. For eksempel så kunne en innført, hvis det ikke er skole, da, som er noe jeg har sett veldig mye på i personvernkommisjonen, så kunne en innført sentralisert testing av digitale tjenester for å luke ut alle de usikre tjenestene og de som bryter med grunnleggende personvern. Og så kan de på en måte forhåndsgodkjenne
en del av de tjenestene som de bruker i skolen i dag. Så må skolen og kommunen som har juridisk ansvar per i dag, de må uansett gjøre sine egne vurderinger, men du kan heve gulvet betraktelig. For jeg vet fra det arbeidet jeg har gjort, vi har testet digitale tjenester, vi har brukt cybersikkerhetsselskap og IT-selskap til samarbeid med oss. Det er dyrt. Ikke kritikk mot de helt tatt. Det selvfølgelig koster det penger, og det tar tid å bygge opp kompetanse. Men jeg er sikker på at hvis vi sentraliserer eller lager et fellesmiljø på det her, så vil det gjøres mye mer effektivt, mye mer kostnadseffektivt, og det vil bli mye bedre over tid. Og det her kan, mye av det her kan automatiseres også. Så her tror jeg det er store gevinster å hente. Og da kan du også hente ut disse andre gevinsterne som jeg vet du er opptatt av, ikke sant, med effektivisering og ja, det større bildet da, som jeg ikke nødvendigvis alltid ser. Men ja. Du, vi har 5 minutter igjen i introduksjonen vår, og vi har snakket mye om persondata, altså verdien av persondata og på en måte stjeling av folks persondata. Altså poenget her er at du gir fra deg data som du selv ikke vet er verdifulle, men noen andre ser verdien av dem og skaper seg et fremtidsimperium rundt det. Der har jeg håper egentlig at vi innfører konseptet dataskatt. Jeg vet at det er flere som er ganske sjokkert over den ideen, men, eller hjemfallsrettigheter på data, men jeg mener at skal norsk helsevesen kunne tilby oss helsetjenester som skal kunne konkurrere med Apple eller Google eller Amazon sine design your health type tjenester, så må de kunne mer om oss, og vi plikter å hjelpe dem med det, for det er vi som er mottakere av de tjenestene. Og mitt eksempel som jeg har lyst til å bare slenge inn der, det er dette med smittesporingsappen, og vi kan komme tilbake til det i neste samtale om eksempler, men vi var så skeptiske mot at vår stat skal vite om oss for mye under smittesporingen, samtidig som vi ga bort nøyaktig samme data til gjennomsnitt, tror jeg, 70 apper i våre telefoner til USA og Kina, ikke sant? Men Finn, vi skulle også snakke om deceptive design. Ikke sant? Og det, hvis jeg har forstått deg riktig fra våre tidligere samtaler, så er det løsninger som gjør at digitale tjenester blir i overkant effektive i å tilby oss tjenester. Hvorfor er det galt? Ja, altså, måten vi prøver å definere det på er jo at du har design som hjelper deg. Altså, du kommer inn på nettside, knappen er blå, der du skal trykke på, kommer det videre. Altså, det er jo sånn som hjelper deg. Altså, hvis alle nettsider var helt grå, for eksempel, så ville det vært en forferdelig brukeropplevelse. Så vi er jo, design kan være veldig positivt og hjelpe deg. Skatteetaten har jo blitt gode på det. De bruker nudging, de bruker klikker deg videre og sånn gjør det hele selvangivelsen. Det er på en måte det vi kan kalle god design, god nudging, der det er i din egen interesse å gjøre de tingene som du ender opp med å gjøre på en effektiv og rask måte. Det er bra. Men så har vi en svær litteratur, akademisk, politisk, som på en måte nå har avdekket de siste 10 årene, men spesielt de siste 5 årene, hvordan selskapet også bruker design til å gjøre ting som er i deres egen interesse, men ikke nødvendigvis i brukerens interesse. Og det kan være å manipulere oss, eller designe det sånn at du bruker mer tid på en tjeneste, altså oppmerksomheten vår. Det kan være at du manipulerer til å bruke penger, mer penger enn det du har tenkt til. For eksempel, du går på en nettside, og plutselig så har de lagt en ekstra forsikring i handelkurven din, de slengte på et ekstra gebyr, plutselig har du en leiebil i Montenegro, du har ikke tenkt det, for du har bil der nede. Altså, hele den pakka der. Eller at du ved et tastetrykk har gitt fra deg kontaktlista di, lokasjonsdataene dine, tilgang på alle e-posten din, ved at du da gir opp personvernet ditt. Så det er liksom, design brukes da til disse tre tingene, tid, oppmerksomhet, penger, og personvern. Og det har vi da hatt masse rapporter på. Vi har gått etter både Google, Facebook og Amazon i store internasjonale kampanjer for å på en måte ta tak i det vi mener er manipulerende design, som vi også mener strider mot flere både personvernlovgivning og forbrukerlovgivning i Norge og Europa og USA. Så det er ikke hacking, det er liksom ikke, det er en legit side som du vet du er på. Det er forskjell på det, og jeg begynte å bruke Viber da jeg var i Montenegro, og det er så lett å rote seg bort til noe som ser ut som en ordentlig relevant e-post eller annonse, og så er du plutselig liksom havnet på noe betalingstjeneste, og så kommer du deg ikke ut derfra igjen. Jo da, det er også manipulerende design. Altså sånn abonnementsfeller,
som ikke kommer ut av for eksempel Amazon-klagen vår, som vi fikk gjennomslag for faktisk i sommer. Der har Europakommisjonen ga oss medhold og tvang Amazon til å endre hele Amazon-designet på Prime for hele Europa, kanskje hele verden, som følge av klagen vår. Det var en stor seier. Og da var poenget vårt at vi dokumenterte hvordan det var kjempelett å melde seg inn på Amazon Prime, men umulig omtrent å melde seg ut av de der sånne labyrinter, advarsler og forvirrende knapper og så videre. Så det er absolutt innenfor det vi kaller manipulerende design, også manipulerende design som får deg inn i svindel for eksempel. Ja, der har jeg faktisk et lite sidespørsmål, og det er, jeg har Gud vet hvor mange abonnementstjenester, og når jeg prøver å avslutte en del av dem, så må jeg logge meg inn på en side med passord og alt mulig, og innen jeg har funnet ut av passordet på den siden, så har jeg gitt opp, ikke sant? Ja. Burde det ikke finnes en knapp, for eksempel hos kreditkortselskapet, som gjør at du bare liksom kansellerer, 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 kansellerer? Jo, jeg synes det er en kjempegod idé. Det er kanskje helt sikkert noe vi burde kreve egentlig, men det vi i hvert fall har krevet er at det skal være like lett å melde seg ut som det å melde seg inn. Og det er jo veldig lett det samme. Altså, ofte kan du bare laste en app og trykke logg inn, og så har du logget deg inn, og så har du opprettet et abonnement omtrent. Mens det å melde seg ut, det som du beskriver, du må kontakte kundeservice, sende en fax, ikke sant, eller en brev du er. Altså, hvis du vet hvor du skal sende det, ikke sant? Det er jo helt bevisst. Det er det de kaller manipulerende design, eller på engelsk har kalt deceptive design, eller dark patterns. Og det er heldigvis blitt mer og mer oppmerksomhet på det, da, fordi det er jo også en metode selskapet bruker på å låse kundene inne, så det er også konkurransehemmende i tillegg til at det undergraver tilliten til digitale tjenester generelt da, og at folk blir lurt og føler seg dumme, ikke sant? Ingen som liker å bli manipulert, så det er mange negative sider ved det her. Ja. Så hvis jeg har forstått deg riktig, privacy og dette med å ha oppmerksomhet på personlige data og hvordan de brukes i dag, hvilken tjeneste er det egentlig jeg ønsker meg her, og hvordan de er nyttige for den tjenesten, versus alt det andre som kan komme i fremtiden, særlig hvis det brukes på en måte som er negativ mot meg, ikke sant? Dyrere forsikring eller hva det nå er. Mm. Det er personvernsiden, og så snakket vi også om dette med mørke manipulerende designmønstre, hvor man da har blitt alt for effektiv i måten man tilretter legger for brukeropplevelse, så du ledes mot ting som ikke er bra for deg. Altså, det er ikke din egen fortjeneste, men noen tjener penger ved å stjele din tid, penger eller data. Mm. Der er mitt favoritt eksempel. Jeg spiller Farm Hero, og hver gang jeg ikke får til et brett, så spør den, jeg vet ikke, 4 ganger om jeg virkelig vil avslutte, eller om jeg heller vil bruke 30 kroner på å kjøpe meg litt gull for å få 5 trekk til. Og det er ganske vanskelig å si nei, altså. Ja, ja. Det der er et klassisk dark pattern, klassisk manipulativ design. Det er heller, altså det der du beskriver, det er det de kaller shaming, vi kaller det trussel. Det er et veldig klassisk begrep, og vi hadde faktisk en rapport nå rett før sommeren som så på gaming, spesielt faktisk. For der har det blitt en megaindustri, og det kommer bare til å utvikle seg om vi ikke klarer å stoppe det. For spill er jo avhengighetsstaden, og det vil du kanskje, for det er gøy. Men så legger du da inn sånne komponenter som du beskriver som er åpenbart manipulerende, og som mange faller for, dessverre. Og kanskje barn enda mer enn voksne? Absolutt, det tror jeg. Hvor du til slutt føler litt ansvar for teamet ditt, og du ser en liten gris som feller tårer over at du tappte igjen, og det er liksom til slutt så er det, vi er veldig påvirkelige egentlig, selv i digitale former. Mm. Absolutt. Og jeg tenker sånn, vi snakker noe mer og mer om at du kan snakke om sårbare grupper selvfølgelig, og der er typisk barn er jo en sårbar gruppe. Men vi snakker også om at vi alle blir mer og mer sårbare, for du har sårbare situasjoner. Det er situasjoner hvor jeg er mer sårbar, og spesielt hvis budskap eller manipulasjon skjer på de tidspunktene jeg er mest sårbar. Og det er jo det vi frykter når vi går fremover nå, at du kan individualisere designet og promptene på et tidspunkt hvor din gruppe eller din individuelle egenskap gjør at du blir mer sårbar. Enten det er midt på natta, eller når du er sulten, eller en periode av året, eller tidspunkt på dagen, ikke sant? Så vi er jo redde for at nå når individualiseringen
går for langt, og kanskje de merger med designet, så du nesten sjakkmatta i en del situasjoner, nesten uansett hvilken situasjon i livet du i. Spennende. Vi stopper med vår introduksjonssamtale her og går over til en samtale om noen eksempler, så folk kan ha noen knagger å hekte på, både da personvern og manipulerende design på. Takk så langt. Takk. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.